vi begge litt usikre på hva som ble ropt opp her, men vi holder på å jobbe på spreng for å finne ut hvilken kamp vi på. Det har blitt litt omrokeringer I kampkortet her I kveld, og vi har vel ikke blitt sånn supergodt informert over hvem kamper som har blitt byttet ut og sånn, men... Nei, litt sånn kuriositet så var det faktisk noen I et treningslokale ved siden av her som fikk hjerteproblemer, så legeteamet her måtte steppe inn og dra den personen på legevakten. Noe som ikke hadde noe med dette arrangementet å gjøre, men likevel så skapte jo det en del forsinkelser og problemer for folkene her, men det viktigste jo at folk som trenger helsehjelp får det fort som mulig. Ja. Og her ser vi at det kommer en ungarer inn som blir smørt på med vaselin før han entrer buret, og det jo også noe man gjør for å unngå kutt. Det veldig fort å få kutt når man blir slått med skinnhansker. Ja, og da jo reglene veldig strenge på hvem som får lov til å gjøre det. Det jo da cutmannen til organisasjonen som gjør dette før du går inn, og du har jo da ikke lov til å smøre deg inn med noe som helst I forkant. Ja. Ja, og da har vi fått litt oversikt over hvem som går. Den første fighteren som steppet inn, det var Attila Cziffra fra Ungarn. Han første vi så, han fra Sarkozy Fight Team. Men engelskmannen som går inn nå, han fra BST, og han heter Alex Elsey. Det jo da 77 kilos vektklasse disse går I. Så de har jo bra med krutt I nevene. Det jo den vektklassen som en av de dypeste vektklassene du får I MMA, og her det nok av fighter å plukke. Ja. Og her også flere internasjonale fightere som har blitt flyttet inn. Attila som står I buren nå og venter på sin motstander Alex, han jo flyttet inn fra Ungarn. Så det at MMA har blitt såpass stort I hele verden, det utrolig gøy å se. Det jo den mest voksne sporten som har vært de siste årene. Det jo utrolig interessant for oss som følger sporten å se hvor stort det har blitt siden, ja, hvis vi tar kanskje tidens morgen, hvis vi kaller det UFC 1 ja. På 90-tallet. Ja, for I 1993 da var det sånn at boksere gikk mot andre stilarter, for eksempel jiu-jitsu-folk. Nå så kan alle basically alt, stort sett. Og da blir det spennende å se om ungareren Attila kan få til noe mot engelske Alex Elsey fra BST. Gutta ser ganske like ut sånn I fysikken. Det to godt trente menn her. Ja, og begge har en ganske god rekkevidde for vektklassen. Oi. Oi, Alex sparker høyt, men blir tatt ned av Attila. Og Attila vil holde stående, ser du? Ja, helt tydelig at Attila ikke ville ha noe på bakknøret. Han jo klart en striker, som vi kaller det for. Altså en oppestående fighter. Ja, det var vel et godt signal til engelskmannen at han hadde veldig lyst til å ta den ned siden han ikke ville ha noe på bakknøret. Ja, så her har vi en stående fighter som går mot en bakkefighter, hvis man skal si det. Ja, eller I hvert fall en som har sett at en ikke har noe bakkegen. Nei. Det blir spennende å se. Ja, fine jabs her. Ja, Alex spiste en skikkelig jab på øyet. Han blinker og står på med øyet sitt her. Det ikke noe godt å få midt I øyet. Nei, og du ser han har prøvd et par spark, men blir kontra hver gang. Ja. Og nå det Attila som presser Alex inn mot buret og får en nedtagning. Ja, veldig fin fottripp der. Ja. Ser vi at Alex jobber inn garden sin, men der han ute med en gang. Ja, man kan jo lure på om Attila egentlig ville ha det her på bakken, eller om han ville score poeng på en nedtagning. Jeg tror nok han ville score poeng på en nedtagning og jobbe seg litt trygt på toppen, men ville ikke inn I noe grappling game. Nei. Det var helt tydelig. Gutta veldig rolig stående her og står. Ja, men jeg synes Alex litt for stående og har garden sin litt langt nede, så han har blitt straffet ganske mye for det. Ja.
Han har spist flere slag enn Attila har, det det ingen tvil om. Nei, og så det noe med, det greit å ha en lav gard hvis du holder deg ganske langt unna, men jo nærmere du kommer, jo skummelere det å ha den lave garden. Ja, og der har de spist hver sin høyre, og Alex har styrt midten av buret, men nå ser det ut som Attila vil ha tilbake den plassen I buret. Ja, fint lowkick der av Attila. Du ser jo kanskje litt forskjellen på om amatør og proff jo at på amatørnivå så bruker man ofte litt annenhver teknikk, at det går enkle teknikker, mens med litt høyere nivå så blir det mer kombinasjoner da. Ja, og her har Alex fått en nedtagning til slutt. Vi ser om han kan gjøre noe med dette. Han I Attilas guard akkurat nå, og han ligger såpass lavt at det vanskelig å gjøre noe særlig skade fra denne posisjonen her. Han gjør det, og Attila har en hook på høyre side her, som han jobber ganske aktivt med. Så Alex må faktisk tenke litt på det, for du ser han hele tiden jobber høyre hooken sin litt høyt opp. Ja, der det 10 sekunder igjen. Det veldig vanskelig for noen å egentlig få gjort noe på den lille tida her, sånn. Ja, nei, dette går til runde 2. Og så har de jo fått en nedtagning hver. Attila har vel egentlig kanskje nesten fått 2 også, og... Det vanskelig å score noe sånn som dette, men... Jeg vil gi den runden til Attila med tanke på strikinga. Ja, jeg enig I deg. Han traff godt med et par jabber, og han har vel majoriteten av treffene her I runde 1. Ja. Men foreløpig en bra jevn kamp. Det ser ut som ingen av de nærmeverdig slitne, så det nok klar for en runde 2 veldig snart. Jeg vil jo si at dette her var en betraktelig roligere kamp enn for eksempel hva vi så Mats gå I stad tidligere I dag. Det var jo mot Quad Gale for eksempel. Det var jo en krig hvor gutta skreik I bur og alt mulig. Her de litt mer rolig og rutinerte, noe som kanskje tyder på at de har flere kamper, hvem vet. Ja, og med, I og med at tempo også lavere, så I tillegg at de har ikke kjørt så veldig mye kombinasjonsteknikker, og da blir det litt mer at et lavere tempo rett og slett. Ja. Det ikke nødvendigvis sånn, men I denne kampen her så har det I hvert fall blitt veldig litt annen hver gang. Alex ser jo nesten ikke svett ut en gang. Her han starter med jab og høyre low kick. Fin jab der egentlig. Ja, styrer midten av buret godt, men der tar han en høyre I retur. Nok en gang så kjører Alex en litt uforsiktig spark og blir kontra. Ja, og der spiste nesten et høyt spark også. Det skummelt. Ja. Men igjen var det bare tærne som sneia ansiktet til Alex her I runde 2. Og begge to veldig rolig og fine her, altså. Jeg synes Alex skal fortsette med det han gjør og presse og sånn, men han må ikke fortsette med de sparkene sine. Da må han eventuelt sette dem opp mye bedre. Han slipper hendene veldig når han sparker, og det har han blitt straffet for et par ganger her I kveld. Ja. Jeg ser fin kombinasjon der, Attila. Greit leg kick. Og Alex går for en nedtagning her, men setter han opp med en overhand right, men likevel så har han ikke noe stort driv, men jobber seg gradvis videre for det. Litt vanskelig å se om han har kobling her, men han ser ut som han har I hvert fall en god underhook på høyre siden, kommer seg på ryggen, tripper han over, fint. Og der får Alex nedtagninga, og han passerer til halvgard. Ja, jobber med en gang på kneet til Attila, så han kommer seg inn I halvgard. Ja, jeg synes han ligger litt lavt der. Altså, jeg skulle ønske å se han sette seg litt mer opp og kanskje straffe Attila for når man først har fått nedtagningen. Ja, det ser ut som han har... Der jobber han fint over til en sidekontroll. Men hofta hans ganske høyt oppe, så det går rett tilbake igjen til en halvgard. Ja. Her kan han jo, hvis han vil, levere en del slag med venstre, men det vanskelig når de albuer ikke lov I amatør. Da blir det betraktelig vanskeligere å slå noen fra denne posisjonen. Så det nok en grunn til at han ikke velger å slå med høyre hånda, for hvis han gjør det, så gir han som regel da opp underhooken sin. Ja, og den må man ha for å holde posisjonen på topp. Ja. Hvis ikke, så blir det fort snudd. Og som dere ser, så har Alexander sin høyre hånd
under Attila sin venstre, det den som gjør at han kan bevare topposisjonen sin. Ja, straffer han litt nå i kroppen med slag. Ja. Hadde også et par venstre slag inne. Ja, nå her, sa jeg litt feil. Jeg mente venstre armen, men... Nå er det mye skremling på gang her, og Attila ser ut til å få tilbake garden sin. En betraktelig bedre posisjon for han på bånd akkurat nå. Nei, det begynner å slå litt fra bunnen der også. Det vanskelig å få skåret så veldig mye på det, for du har liksom ikke hofta det med deg, og det blir ikke veldig hardt. Der det noen få sekunder igjen. Denne runden her det ikke så mye tvil om jeg vil skåre i hvert fall til Alex. Ja, da har det vel en runde hver, sånn som det ser ut fra her vi sitter. Ja, jeg har i hvert fall ikke vært trygg fra noens hjørne om at de leder her. Så da det vel tredje runden som avgjør hvem som vil stikke av med seieren her I Battle Arena 57 på nettavisen. Plus, vi I Kettering I hjertet av England. Det har vært en skikkelig bra kveld her med MMA, Sigmund. Absolutt. Vi har sett veldig mye bra kamper. Mange avslutninger. Og jeg vil jo si at jeg har blitt imponert over disse amatørkampene vi har sett hvor godt de har vekslet frem og tilbake. Ja, og når man ser da hvor unge noen av fighterne så kan man jo bare drømme om hvordan norsk MMA kommer til å bli om noen få år. Så det bare opp til politikerne å få ut fingeren og gjøre noe med lovene I Norge sånn at vi kan også konkurrere på norsk jord. Det hadde vært en drøm. Det hadde vært hyggelig. Men I dag så det I England det skjer. Og Nettavisen Plus har vært såpass allerede at de dekker Battle Arena 57 hvor vi har hatt en stor knippe nordmenn som går. Oi. Men akkurat nå det Alex som får en takedown mot Attila fra Ungarn. Der hadde de et veldig mye bedre driv og får da igjen for det med å få takedown. Fanget nå I en guillotine, men det en arm-in guillotine som han må gi slipp på. Ja. Så som Alex hadde full kontroll der. Når han satt fast, det var ikke veldig truende så det ut til. Det var ikke det. Han straffer den ganske bra her med slag nå. Skulle likt å se at han kanskje slo enda litt til I disse posisjonene. Og spesielt når man da bytter mellom posisjoner, da åpner det seg ofte for at man kan slå litt. Ser jo også at Attila heiser Alex opp med en butterfly hook på innsiden med sitt høyre bein, og Da ligger jo ikke Alex veldig stabilt til å få landet noe som helst av gode slag. Nei, jeg ser faktisk at Attila har jobbet godt med den hooken både I første runde og nå, så det tydeligvis noe han jobber med. Men ja. Jeg synes det han egentlig prøver på jo å løfte han opp så han kan få vekta hans over på siden og få til en flip. Ja, det lettere sagt enn gjort, tror jeg, med Alex, og nå ligger de rett foran oss her. Ja, og det har vi også vært ganske langt unna, for å si det mildt. Men dette her igjen skårer poeng for Alex, som også så ut til å ta runde to veldig greit, og hvis dette fortsetter I denne retningen her, så kan det fort gå imot den poengseier til Alex. Det kan det absolutt. Du ser Alex jobber seg opp der for en litt billig ny slide, men det kan man ta imot det også. Nå han inne I nesten en armtriangel hvis han jobber inn det, men går heller for... Han velger å holde topposisjonen for alt det har vært. Men det ser ikke ut til at noen av gutta nevneverdig slitne her, eller? Nei, dommeren, Alex jobber metodisk og ser litt ut som han har gjort siden runde 1. Ja, og det ser også ut til å virke. Han I full kontroll her nå. Jeg vil jo si at han I... Fin gang på vei mot en seier her nå. Nei, han passerer garden til Attila lett gang på gang her. Ja. Begynner nå å straffe kroppen litt. Attila begynner å få veldig dårlig tid her hvis han skal kunne gjøre noe. Så da har jo Alex muligheten til å utnytte det. Ser nesten ut som Alex blir for tung og sterk og rett og slett for god I bryteposisjonene til å klare å få flippa. Ja, så det nok noe nivåforskjell her på brytingen, for å si det enkelt. Og det så vi også I starten at ungareren ville ikke ha dette her på bakken. Nei. Og her ser vi jo kanskje grunnen hvorfor. Nå prøver han å straffe på slutten her. Ja. Får han en avslutning. Ja, et par fine høyreslag der, men det går til en avgjørelse. Ja. Og Alex setter sitt siste stempel på kampen her nå I slutten av runde tre, og
Jeg vil jo si herfra jeg sitter med mine øyne, så ser dette her ut til å være en 2-1-seier for Alex Elsey fra BST I England. Jeg vil si det blir veldig rart hvis ikke England vinner den her. Nå, etter denne kampen her, skal vi se. Nei, da har vi enten en eller to kamper til, så det en norsk kamp. Det stemmer. Og da det Sean Kamali fra Norge som skal få prøvd seg. Han fra Kraft Performance Center, men vi har en nok en utlandskamp før den. Og det Kevin Flanagan fra England, Fourth Dimension, som går mot Dorian Swatkowski fra England. En klubb som heter Tap and Snap. Jeg vet ikke om jeg leste det riktig her, Sigmund. Jeg tror ikke jeg skal prøve å uttale det heller, men... Jeg tror det var Tap or Snap klubben het I hvert fall, men... Ja, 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 da hadde vi rett om den, og det var Alex fra England som stakk hjem med seieren her. Ja, to av dommerne ga han også første runden. Det var jo en veldig fortjent seier, og han satt skikkelig stempelet på den kampen, mot slutten av den kampen. Ja, god kontroll. Det hjelper å ha trent på brytingen sin, da har man som regel poengene I sin lomme. Ja, så også ut til at han var hakket større rent fysisk enn ungareren, men igjen, det var teknikken her som gjorde forskjellen, og spesielt teknikken på bakken og I clinch. Ja, og ungareren var vel greit til å forsvare I første runde, for da har du litt mer energi og kan på en måte språle litt mer sporadisk, hvis det lov å si. Mens I de andre rundene så hjalp ikke det, for da kom dobbeleggen tidlig. Ja, man jo ofte litt mer, man muskler seg kanskje litt ut av ting I starten. Ja. Og da forsvinner kreften også ganske fort når du møter en teknisk grappler som Alex helt klart viste her I kveld at han var. Alex, what a great performance. You had to really dig deep there. Did the fight go the way that you expected? I basically knew that if he went backwards, I'd be able to get off, and my coaches really managed to emphasise that, because sometimes, especially in the first round, I try to think a bit too much to get in my own head. I allowed him to come forward, and then when I realised his shots weren't hurting me and the coaches really emphasised on me to just walk forward, take the shot, and he'll go backwards and accept it, that was where it started to turn around. So yeah, it was really good cornering by the guys and yeah, allowed me to implement it, because sometimes it's nice to be like a video game character and being told what to do so you don't have to figure it all out. But yeah, and that's what you got in your corner with the guys from BST. Exactly, yeah. So we expect to see you here again? Yeah, hopefully, yeah, if the show will have me back, yeah. It's been a good experience on the whole and great venue and stuff. It's not far, I'm from Cambridge, so it's not far as well, this Kettering card, and yeah, I'd like to be back on, yeah. Fantastic, we definitely want to see you again. Alex, great things, superb performance, look forward to seeing you. Great, thank you. Nice thank you. Cheers. Bye-bye. And we're going to go back to the cage with MC Ricky Wright.